Hold it fast. Jeg vil gjerne dedikere denne låta til nabobygdas flotteste dame. Linda! Hei! Yes! Jeg kom på NM Rock! Hæ? Og du vil at jeg skal kjøre to drittunger over halve Norge for 5000 kroner? Ja. Den er jo awesome! Dere kommer og ser på, ikke sant? Begge to. Rock and roll! Hvor er vanen min? Få den sykkelen din! Det er en politisak! Du må ha ganske kule foreldre som lar deg være med på det. Tromsø! Du må selv hjelpe meg! Du må selv hjelpe meg! Må jeg få klo i den gutten der? Lappen til Tilda, tillatelsen, den er falsk. Jeg har ikke lappen engang. Det er jo... Hæ? Har du ikke lappen? Her er Ramlås band og Simultare! Og rocken er der! Hold dere fast.